sa jo Kari at jeg ble nesten litt redd, fordi Kari sa at du trenger ikke å hviske vise. Så nå sier jeg, er dere klare for å vise? Ja! Ja! Vi åpner visedelen med Mari, som skal synge Trygve Skaus Det går over. En vise hun selv har funnet mye trøst i, og som nå vil gi videre til en flunkende ny generasjon. Hallo. Hallo. Så fint å hilse på deg. I like måte. Mari, hyggelig. Du har vært en Trygve Skaus låt. Stemmer det. Jeg skal synge Det går over av Trygve Skaus. Hva var det som gjorde at du hadde lyst til å gjøre akkurat denne? Jeg har akkurat fått blitt tante for første gang. Så jeg skal synge denne, tenkte jeg da, til mitt tantebarn. Du kan stole på meg. Denne låten handler om det at alt går over. Lille Alfred fortjener virkelig en trøstesang. Han skal kunne komme til meg med absolutt alt. For å kunne trøste må man være veldig trygg. Så tenker jeg at det kanskje blir litt for briljant, da. Ja. Fordi at du har en sånn stemmeprakt, ikke sant? Men det kan være lurt å ikke bruke den bestandig. Og særlig hvis du synger til et tantebarn, at du på en måte toner den ned, at du gjør den litt mer fortrolig, kanskje. Hvem har sagt? Det er litt krevende å plutselig skulle holde igjen. Men jeg følte at låten klaffet litt på plass. Teksten blir så ekstremt betydningsfull. Jeg synes det låter bedre der. Ja, det føles litt godt. Jeg kjenner jo på at denne gutten betyr så alt for mye for meg allerede. Jeg bare har lyst til å være den tante som kan trøste han i det han kommer til å oppleve i løpet av livet sitt. Da. Veldig fint. Nydelig. Takk. Vise at jeg kommer til å være her. Kristine! Mari, veldig fint gjennomført. Du er stødig som alltid. Jeg har lyst til å utfordre deg på en liten ting, fordi at jeg pleier å si at musikk er følelser.
Det er jo hva som skjer med meg i møte med det du fremfører. Og det er ikke bare skjønnsang som kan røre ved følelsene, sant? Det er veldig mange andre ting. Det kan til og med være sure toner. Det kan være å holde helt tilbake. Og jeg synes at på versene så er du virkelig inne på noe. Og så synes jeg det blir tidvis litt Disney-prinsesse på refrengene. Og det er jo også dritbra, så misforstå meg rett. Men nå er vi i visesjangeren, så hadde det bare vært så innmari gøy å benytte anledningen for å få høre deg. Altså, går det an å ha enda litt mer ned? Men med det sagt, ta med dette klippet og vis det til Alfred i konfirmasjonen. Tenk deg hvor glad han kommer til å bli. Kjempebra jobba. Ja, ikke sant? Ja. Jeg skjønner det. Jeg føler det. Ja. Det er ikke for å ødelegge øyeblikket, men når han er konfirmant, da er han bare veldig, veldig ironisk hele tiden. Så han kommer til å, herregud, så jævlig fløtt. Ja. Han kommer ikke til å bli rørt, skjønner du. Men han er konfirmant. Ferdig. Jeg synes det var veldig fint. Og jeg synes det var så nydelig at du tok det såpass ned i versene. Fordi at du får litt mer fortrolighet i det. Og jeg synes også du hadde en sånn... Du strålte en trygghet også, en sånn overbevisning da, i det du gjorde. Jeg tror ikke det hadde tapt... Du hadde ikke tapt noe på å kanskje ta det også litt ned på slutten da du... Og du gikk veldig opp, men samtidig så har jeg veldig stor forståelse for at man har en sånn stemme, så har man faktisk lyst til å smelle til litt. Takk. Ja. Tusen takk. Ja. Gratulerer som tante. Tusen takk. Denne sang du da til din nyfødte nevø, Alfred. Hvordan var det å gi den videre? Altså, jeg gleder meg masse til å få vist det til han på skikkelig. Og så er det sånn at storesøsteren min, som da har blitt mor, visste ingenting om at jeg dediserte denne til Alfred. Så det er også litt gøy å få høre hvordan hun synes dette var. Og det er jo en låt som betyr sykt mye for meg, så da er det fint å kunne gi han videre. Ja, sikkert er veldig, veldig stas.